Primare. God vaktmästaren. Hur länge har du varit här? Siden 95, med unntak av 4 måneder i 97. Da satt jeg buret. Og hva da? Tortur. Drap. På 4 kattunger. Hvor bor du? Vaktmesterbua. På baksida av hotellet. Alene? Ja, hatte folk. Hva ser du til Torgeir er sort? Torgeir er sort. Han har det ikke. Det må jo være han. Han har arving. Kriminelt rulleblad. Kjenner hotellet ut veien. Og til og med drept og torturert kattunge. Torgeir er sort. Vi har grunn til å tro at... Hva faen? Hvem er det? Det var veldig rar stemme nå, den da. Det er han. Vet du det gjør det da? La hun prate. Hun oppholder morderen, mens vi sjekker rommet. Fordi... Du teller velsene med de olige numre. Jeg teller de lige. Det der... Det hørtes jævlig tungvint ut. Det må være mye enklere å bruke sentralen, da. De ringer fra 337. Løp, Bodhi! Du skal vekk! Du skal vekk, Bodhi! Helvete! Vil du ta være inn alene med vaktmesteren?